Siden det handler om liksom en ung mann som sliter med å finne ut av hvem han er, det er jo veldig noe mange kan kjenne seg igjen i. Og liksom prøve å forstå seg på det store spørsmålet, meningen med livet. Det kan være jæskla vanskelig å drive og tenke på. Så vanskelig at det kan bli ganske, ganske mørkt. Og så er de ganske egosentriske mennesker, eller fugler, disse karakterene. Så de er jo utrolig opptatt av seg selv, alle og enhver. Det handler om å være ung. Forvirra. En viktig forestilling å se for å på en måte finne et håp i alt det kaoset man lever i dag. Med alle valgmuligheter og alt alle mener man burde gjøre og sånne ting. Å se at det faktisk finnes et håp da.